Stavanger, the most beautiful city. Det er et glatt og kjipt føre i Stavanger-distriktet denne fredagsmorgenen. Vi skal på kjøretur med Ole og se på været sett fra bilen hans. Men vi må jo først se hvordan dette ser ut på bakkenivå. Det er den der issorpen som jeg har snakket om, som jo er både glatt og særdeles kjip både å kjøre på og gå på. Temperaturen i dag kommer til å være litt over null, men ikke så mye, og i natt så dette lunger null igjen. Det samme vil skje i morgen, og så om noen dager så varsles det snø. Nei, la meg bare se bildene til Ole frem til langtidsvarselet. Ja, det ser jo ganske kaldt ut dette da. Det gjør det, så takk for bildene, Ole. Ja, her ser dere det jeg snakket om. I morgen blir det faktisk sol hele dagen. Men så ser dere hva som kommer om noen dager. Ja, sånn er temperaturen i Norden nå. Hva som kommer etterpå nå, det vet jeg ikke, men da kommer i hvert fall noe. Dere får bare holde på å si, vente og se. Det er ikke bestemt her i øyeblikket hva som kommer etter vignetten. Ja, hola amigos. Det er jo noen som har ønsket at jeg skal komme med noen råd om hvordan dere lager videoblogger. Jeg har jo allerede nevnt det aller viktigste. Altså, ikke hold telefonen som om at det var et tårn. Hold den som en hamburger. Så får du i hvert fall et bilde som dekker hele skjermen når du ser den på TV-en etterpå. Det er vel kanskje det aller viktigste. Men så har du dette med zoom og panoreringer og beveger frem og... Altså, jeg må si at jeg var 4 år, eller kanskje jeg bare var 3 år, den dagen far min kom med det rådet til meg som filmfotograf. Det er ikke en brannslange du holder i. Du skal ikke bevege det som en brannslange. Du skal ikke slukke en brann. Ikke frem og tilbake, ikke frem og tilbake, ikke frem og tilbake, ikke frem og tilbake. Altså, du skal ikke slukke noe brann. Du skal rett og slett filme noe. Altså, hold kamera i ro. Her kommer noen råd. Nå sitter vi på bar Baltasar. Jeg tenkte jeg skulle bruke dette til en illustrasjon om hvordan du kan, eller ikke kan, eller bør, eller ikke bør lage videoer. Ja, ok. Altså, vi sitter på bar Baltasar. Det er det viktigste, ikke sant? Og så er det en fontene her, og så er det en butikk der. Og så er det ikke liv i fontenen der, og så kommer det en bil der, og så har de ganske gode priser der, og der er konkurrenten som er stengt, og der nede er, ja, jeg vet ikke helt hva. Og så ser du her i rundkjøringen. Det er sant, du skal ikke slukke en brann.
Altså, kamera er ikke tuppen av en brandslange, og da brenner ingen plass. Du skal hverken frem eller tilbake. Ikke frem og ikke tilbake. Nei, begynn heller sånn. Ja, riktig god dag. Nå er vi i Karl Johans gate i Merida. Og her skal vi bare fortelle hvordan vi lager en rolig video. Vi panorerer sånn stort sett mot høyre, sånn i klokkeretningen. Og aldri tilbake. Hvis du har begynt å panorere mot høyre, så må du ha panorering mot høyre. Du kan godt stoppe for å vise rundkjøringen, selv om det ikke er fontener, men skal du fortsette videre. Men hold rotasjonsretningen. Aldri gå tilbake igjen. Og her er vi på Balthazar. Men ok, så skjedde det kanskje plutselig en ulykke der da. Og da kan du nykke den tilbake igjen for å få med den. Men du så det var ikke noe ulykke, så det var egentlig litt tullete. De mener, gå aldri frem og tilbake, frem og tilbake, frem og tilbake, frem og tilbake. Du må rett og slett bestemme deg for hva retning du vil filme i. Du kan selvfølgelig panorere mot venstre også, altså mot klokkeretningen. Men det er ikke normalt. Men velg en retning. Hold deg til den. Gå aldri frem og tilbake. Og det verste jeg må si, bruk aldri zoom. Zoom aldri inn. Nå får jeg ikke engang til å zoome her, så det er jo ganske sprøtt. Men zoom aldri inn og ut mens du filmer. Jeg får ikke stoppet opptaket engang, det er jo helt sykt. What's happening? Jeg får ikke stoppet opptaket mitt. Telefonen min har låst seg. Det er jo krise. Kanskje filmer i all uendelighet her heller. Noe må skje. Ja, der fikk jeg i hvert fall lyst opp i det. Jeg bare tenkte jeg skulle vise hvor uinteressant det er med zoom. Så nå zoomer jeg inn på den bilen der. Hadde det ikke vært veldig mye mer fornuftig å klippe inn til et bilde av den bilen der, som da er Frutas Albarekers 1 og 3. Og skal jeg zoome ut igjen? Det er sant? Det er vitsen med det. Jeg finner ikke engang knappen til å zoome ut. Nå skal jeg klippe ut, skal du se hvor mye bedre det er. Sånn. I stedet for å bruke tid på å zoome ut. Zoom skal du kun bruke når du ikke tar opp. Aldri når du tar opp. Aldri touch zoomen under opptak. Med mindre det er helt krise. Med mindre det skulle skje noe spesielt. Altså hvis det er noe oppi der, så plutselig skjer, så zoomen. Men det var jo ingenting da. Det viktigste er vel egentlig at du lager videoer. Send det gjerne til meg til kaffebloggen, så kan jeg ta dem med der. Men det viktigste er, ikke hold kamera som om at det var et tårn. Altså, da er det ikke brukende noen ting. Enten så ligger de på skeive på en stor skjerm, eller så blir de bare en smal stripe. Hold hamburgeren. Nei, hold telefonen som om det var den beste hamburgeren i hele verden. Du har en god dag. Lag mange videoer og send det gjerne til meg. Ja, se der ja. Vi har vært så heldige å få en kanonfotograf Randulf Småfiks til å ta fortekstene for oss. Men det skal være fort gjort. Dagsnytt klokken 12.
Kaffebloggen, en alternativ blogg om kristendom, politikk og annen overtro. Kaffebloggen hver dag på YouTube, klokken 12. Imagine that.